Hva er det du stod der? Jeg stod der. Vet du, du stod på dag der? Ja. Åja. Hva er det du stod med gutter? Ja. Hei, spengt ut. Og så er det. Frokostet. Nå brukte jeg høyre sånn som jeg sa til deg. Ja, ja. Prøv neste. En løpskondom på. Prøv på som policy. Jeg vet ikke om det var litt for noe folk du på. Ja. Grace, de var helt fattig. Ja, det var litt fattig. Nei!